Hei, jeg heter Dag Sander Bjørndalen, 18 år, og kommer fra Simonsranda. Driver med skiskyting på NTG Eilo. Det beste jeg har gjort hittil er en fjerdeplass i rulleskiskyting på sommer-NM, og andreplass på et Norgescup-renn. Mitt forbilde er onkelen min, Ole Einar Bjørndalen, fordi han er best i verden på detaljer og har oppnådd veldig mange gode resultater. Min heiegjeng er familien, og spesielt mormor og bestefar. De følger veldig godt med. Og så vet jeg at Simonstranda også følger godt med på hva jeg driver med. Mitt mål for fremtiden er å gå verdenscup, og en dag blir jeg verdensmester.